Ja, jeg tenkte bare at vi kunne gå videre og si noe om dette som jeg var inne på for en uke siden, om det høye kallet. For det er i hvert fall en ting som er sikkert, at Gud har bestemt oss til å utføre noe som ligger på et høyt plan. Det betyr ikke at det ikke går an å tjene Gud på et lavere plan enn det som man i utgangspunktet hadde ønska. Men vår trang må være å stige høyere, et høyere skritt for hver en stund. Løft foten min på høyere grunn. Jeg bare vil lese som et utgangspunkt noe som står da i 1. Korinterbrev, velkjent, i det 12. kapittelet. Bare lese noen vers der. 27 og ut. Men nå er dere Kristi legeme og hans lemmer. Hver etter sin del. Og Gud satte i menigheten først noen til apostler, for det annet profeter, for det tredje lærere, så kraftige gjerninger, så nådegave til å helbrede, til å hjelpe, til å styre forskjellige slags tunger. Er vel alle apostler, er vel alle profeter, er vel alle lærere, gjør vel alle kraftige gjerninger, har vel alle nådegaver til å helbrede, taler vel alle med tunger, kan vel alle tyde dem. Men streb etter de største nådegaver, og jeg vil vise deg en enda bedre vei. Det er jo ikke slik at Bibelen er kapittelinndelt i utgangspunktet. Paulus satt ikke og lagde kapitler når han skrev. Men, så derfor kunne vi bare fortsatt å lese i det 13. kapittel om denne enda bedre vei, som vi hørte etter innledningen, som er kjærlighetens vei. Som er kjærlighetens vei. Ingenting i Guds rike er verd noe uten at det utføres i kjærlighet. Hva vi enn gjør, så må det være en kjærlighet som ligger i det. Ikke bare en kjærlighet til Gud, men en kjærlighet til de mennesker som vi er satt til å tjene. Så det er vanskelig at vi skal være sannheten tro, men det er lite verd å bare være dogmatisk tro i sannhet, om ikke den er i kjærlighet. Sannheten tro i kjærlighet. Men det er en utvelgelse hos Herren som han har fastsatt for hver og en utvelgelse hos Gud. Og i denne utvelgelsen så er det stadier. Det går an å vokse i det kall som man har, og i den tjen som man har. Og det går an også å strebe etter en vekst i tjenesten, som jeg leste i det siste verset her. Streb etter de største nådegaver. Ja, men kan det ikke slå meg til ro med å tale i tunger da? Nei, noen som sier det er den minste, fordi den står på den sist av de ni overnaturlige, eller ni superordinære nådegaver, for å si det sånn, så er ikke det den minste. Det er ikke slik at han setter det opp i rangering, at en gis visdomstale, det er over alle andre. Men så er det ikke slik å oppfatte at det er en kvalitetsrangering. Allikevel så sier han altså at, og for den del så kommer jeg også tolke det sånn, at om det står som den siste av nådegavene, så er det et annet ord som sier at den siste skal bli den første. Så det kan være at Herren snurrer tvert om på alle ting når det behager han. Men her står det tross alt om å streve etter et høyere nivå. Han sier at den som taler i tunger, han ber om å fortyde det. Det er en hel masse tungetall i dag som ikke, for å si det rett ut, vann verdt. Det kan være verd noe i bønnespråk når du er alene med Gud. Men sånn å stå og bable i tunger, som det har vært debattert litt nå på noen forskjellige innlegg i Facebook-serie fra noen som er forstår godt hvorfor de skriver det, at predikanter plutselig når de ikke har noe viktig og mer å si, og for å få samlet tankene kanskje litt, så bare står de og ramser opp en hel slags babbel som ikke henger på sekk, eller som ikke henger på spar eller greip, men som, og ingen tyder, og det har ikke noen hensikt. Paulus sier, når jeg er i Guds menighet, så vil jeg heller tale 5 ord med forstanden enn 10.000 ord i tunge. Det er det som er til oppbyggelse for menigheten. Og han sier, kommer det da en ukyndig inn, og ser en hel masse som løper rundt med hendene og huet, og ramser og taler i tunger, sånn som det er blitt mer og mer vanlig i disse tomsindige religiøse sammenhengene i den karismatiske verden. Og hvorfor er det det? Jo, for de har ikke noen åpenbarelse i Guds ord. Så må de liksom pretendere å være veldig åndelig ved å strø om seg med en hel masse uforståelige ting. Sånn er nå det. Men det som jeg bare vil da si, det er at Bibelen sier, salig er den som du utvelger, Herre, og la få komme nær. Så det er en salighet i det å bli utvalgt til å tre et skritt nærmere Herren.
sånn Abraham at han trådte nærmere Herren. Mens Lot, som burde vite bedre, fjernet seg mer og mer, og var på vei ut av Sodoma, selvsagt, og ut og vekk. Han hadde jo fjernet seg fra Abraham og hans hus og hans stridsmenn, som var 418. Han hadde fjernet seg fra dem. Så var det sikkert, i hvert fall så står det at mens Lot dro seg nærmere Sodoma og Gomorra, til slutt så bodde han i Sodoma. Hans hjemadresse var faktisk i syndens bule, i de homofiles hovedkvarter på den tiden, som var Sodoma. Der bodde han, der hadde han sin gateadresse, og der oppdro han sine barn, og der gifta de seg. Hans døtre hadde fått sine menn der, i dette helt igjennom pilråtne miljøet. Det er jo ulovlig å si noe sånt, derfor sier jeg det. Så står det at mens han dro seg nærmere og nærmere Sodoma, så det Abraham trådte nærmere og nærmere Herren. Og det er det som er Herrens hensikt med oss. Der står Herren, han har fortrolig samfunn, står i salme 25, vers 14. Herren har fortrolig samfunn med den som frykter ham, og hans pakt skal bli dem kunngjort. Altså hans overenskomst, hans hemmelige, hans tilknytningsord, hans pakt, det skal bli dem kunngjort. Vi har vært inne på det før, og jeg bare sier det igjen, at da Jesus hadde sin tjeneste, så var det skarer av mennesker som fulgte ham. Det var så fullt av mennesker at de fikk ikke plass i lokalet. De måtte fire en mann ned fra taget, nå er jeg ikke sikkert det var så stort et lokale, kanskje sånn som her i kveld. Men i hvert fall så var det ikke plass til alle. De trengte seg inn på ham. På alle kanter dylta de og dytta for å komme nærmere og nærmere. Allikevel så ser vi at iblant den store skaren, så valgte Jesus 70. 70, som Jesus hadde hatt merke til, de er på møtene med en dypere hensikt enn de andre flertallet er. Så kan du si blant disse 70, kommer det en dag som han plutselig setter med de 70 foran seg, så sier han du. Så velger han ut 12 stykker som skal være hans apostler. Og han sier, har ikke jeg utvalgt dere 12, sier Jesus, og en av dere er en djevel. Så djevelen fikk plass iblant apostlene. Nå skal man ikke tro at Judas på den måten var en, hva skal jeg si, at han, altså at han var en apostel i den forstand som vi ofte legger i ord, men apostel betyr en utsending, altså det betyr en som er utsendt til å utføre en oppgave. Så han var en apostel som skulle utføre noen av de skriftstedene som var tilmålt denne tjenesten, at en av de som sitter ved bord med sammen med han, sier, en av de som jeg vandrer sammen med, han skal løfte sin hel imot meg. Så han oppfylte noen av de skumleste ordene som er beskrevet om dette nadværsmåltidet. Nok om det. Men iblant til disse 12, så kommer det plutselig en dag at Jesus peker ut tre stykker, og sier, dere tre, dere skal være med meg og se, når jeg reiser opp Jairus datter, dere tre skal være med meg og møte Moses og Elias på Forklarelsesberg. Og 9 stykker sto igjen der og var ikke med på dette fantastiske møtet på toppen av fjellet. Så en dag, så plutselig i Caesarea Filippi, i Matteus 18, så sier han at, 16, så sier han at, Peter, jeg gir deg nøkkelen til himmels rike. Du skal ha disse nøkkelene, for du har fått åpenbarelse av hvem jeg er. Du har fått en klar åpenbarelse av hvem det er som leder denne menigheten, altså Jesus Kristus. Så han sier at jeg gir deg nøkkelen til himmelen. Det du binder på jorden skal være bundet til himmelen. Det du løser på jorden skal være løst i himmelen. Så han fikk en oppgave som nummer 1 fremfor 12, som nummer 1 fremfor 70, som nummer 1 fremfor en stor skare av mennesker. Så sånn er det at Herren utvelger mennesker til å være ham nær. Det som jeg bare har lyst til å si litt om her, det er at tro og tjeneste, det er noe som er tilmålt. Det er tilmålt, liksom lemmenes plassering på legemet. Det er et veldig fint bilde som Jesus bruker her, at legemet er et eksempel, og at hvert lem er tildelt en egenskap og en kraft som skal tilføre og utføre den tjenesten det lemmet er skapt til. Alle de ting Gud har skapt, hvert eneste dyr, er skapt med egenskaper, med sanser, med hørsel, med syn, med lukt og med smak, med alt det som skal til for å kunne være det den skapningen er tiltenkt å være i den store faunaen. Hver eneste blomst og plante, det er skapt til å utføre den tjeneste som får det til å harmonere i den store floraen som Gud har skapt.
Og sånn må vi se også at i en menighet så ikke alle skapt til samme oppgave, men alle skapt med en evne til å gjøre den oppgaven du skapt til. Det har han tillagt hver enkelt og kraft og egenskap til å utføre det som det skapt til. Der står i Rombrevet 12, vers 3-4, «Får vi den nåde som meg gitt, sier jeg til enhver iblant dere, at han ikke skal tenke høyere enn han bør tenke, men tenke slik at han tenker sindig. Alt dette som Gud har tilmålt enhver hans mål av tro, for, sier han, for, liksom vi har mange lemmer på et legeme, men ikke alle lemmene har samme gjerning.» Og i dette kapittelet som jeg leste fra i 1. Korinther 12, så sier han at lemmene kan ikke føre krangel med hverandre, at fordi du ikke det, så hører du ikke med et legeme, øyet kan ikke si til øret. Han sier jo her at du har de sterkes tale her i det 12. kapittelet, de sterke lemmenes tale, og du har de svake lemmenes tale. Og kanskje er vi også i denne lille forsamlingen, i den forsamlingen som vi er, og de som lytter til denne bibeltemen, så er det noen som føler seg sterkere enn andre, og noen føler seg svakere enn andre. Og de sterke, de sier, de svake, de sier, fordi jeg ikke er hånd, så hører jeg ikke med til legeme. Hadde denne bare vært sånn som den som er hånd, så kan det jo regne med at jeg hørte med til menighetslegeme. Men fordi du ikke er hånd, så hører jeg ikke med til legeme. Så hører du om øre, sier, fordi jeg ikke er øye, hører jeg ikke med til legeme, så hører du like fullt med til legeme. Og så sier han videre, det er altså de svake, fordi jeg ikke er sånn som de sterke, så hører ikke mitt legeme. Så har han altså de sterkes tale, at øyet kan ikke si til hånden, jeg trenger det ikke, eller hodet til føttene, jeg trenger det ikke. Altså, det er alltid to sider ved saken, det er de sterke syn på de svage, og de svage syn på de sterke. Men dette forskjellige synet må vi, ifølge det som Paulus skriver, kvitte oss med, så vi ikke vurderer hverandre innenfor hverandre, men vi vurderer hverandre innenfor nytten i den helheten som menigheten og legeme er. Det er det som er det høye kall. Det er å utføre det høye kall som er tillagt den tjeneste som hver og en er gitt av Herren. Han sier i 1. Korinterbrev 6. kapittel 19 og 20, eller vet ikke dere ikke at deres legeme er et tempel for den hellige ånd som bor i dere, som dere har fra Gud, og at dere ikke hører dere selv til, for dere er dyrt kjøpt, er da Gud i deres legeme. Altså, dere er et tempel. Ja vel, hvis menigheten er et tempel, så består det tempelet, som jeg har vært inne på mange ganger, av 162 forskjellige gjenstander som Gud viste til Moses. Du må lage det sånn, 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 og det må lages sånn, og ikke sånn, og det må lages ikke likt andre, men ulikt andre. Tilsammen så er det altså 160 ting som Gud har skapt, som alle sammen representerte Gud. Alle sammen var der for en ting, å demonstrere en side ved Gud, i det som først var tabernakel, og siden ble til tempelet. Det var ikke alle som var lysestager, som stod der og lyste med gullysestager, men noen var ei askeskuffe som skulle ta ut asken ifra det opprente offrene, ikke sant? Og noen skulle være ei bøtte som den aska ble heven ut i, og så skulle, men alle sammen, enten du var askespar eller du var lysestager, så måtte du være formet av en mester som hadde fått visjon av Gud, hvordan den skulle være for å kunne mestre sin oppgave. Og det er veldig viktig. Det er det som er det høye kall. Det er ikke å trakte etter noe annet, men tenke så vi tenker sindig. Alt dette som Gud har tilvålt enhver hans mål av tro. Så han sier, er da Gud i deres legeme? Hva vil det bety? At hver eneste redskap, så han sier dere er tempel, og dere er, så sier han, er da Gud i deres legeme? Det er et tempel, det er et legeme, et tempel. Er da Gud i deres legeme? Hva betyr det? At hver ting som vi utfører kan ikke være til ære for oss selv, men det må være til ære for Herren. Det må være til ære for Herren. Altså, vi er kjøpt, sier han. Dere er dyrt kjøpt. Hva er vi kjøpt til å være? Vi er kjøpt til å være et tempel. Ok? Og da må vi finne oss i at Gud plasserer oss til det som han har bruk for oss i sitt tempel. Alle kan ikke være det. Alle kan ikke være det ene. Alle kan ikke være det ene og samme. Og sånn er det. Han har skapt to øyer, og han har skapt to øyer, og han har skapt to ører, og ei tunge. Noe er det ene, og noe er det to. Men de utfyller hverandre, så det ikke blir monotont, men at det blir altså, i stereo. Man har to ører, og det er jo veldig bra. Så kan du si at
Han har skapt en nas, men den det gjengjeld to nesebor i, og det vitenskapen har funnet ut at de har ikke samme tjenesten i to nesebor. De må liksom samkjøres for å få en harmoni i det å kunne lukte. Og hvorfor han bare en nese, og hvorfor han plassert den mellom øynene? Jo, det for at du ikke skal stikke nesa i hva som helst, men du øynene skal se hva du skal stikke nesa opp i. Så sånn det. Så i hvert fall så har Gud på en sinnerig måte innrettet dette i legemet som han skapte, og overfører det bildet her, gjennom Paulus spesielt da, til menigheten. Så vi er kjøpt til å være, vi er kjøpt til å være tempel, og vi er kjøpt altså til å være tjener. Er da Gud, der er dyrt kjøpt. Det betyr at vi er slaver. Vi er kjøpt. De som tjener Gud, de som tjener noen fordi de er kjøpt, det er de som vi kaller slaver. Og det er jo det som i det Nye Testamentet kalles duolos, på det greske ordet duolos, som betyr slave. Men vi har oversatt i vår Bibel med tjener. Men det mest korrekte ville vært oversatt med slave. Altså at vi tilhører ikke oss selv, men vi tilhører han som har kjøpt oss, og han som har kjøpt oss har rett til å plassere oss der på jorda, og der i fjøset, og der i arbeidsoppgavene som han finner det for godt. Og det er vår høye tjeneste. Så han sier, jeg formaner dere i Rombrevet 12, jeg formaner dere altså brødre ved Guds miskunn. Vi hørte her, Bjørn innleder med Rombrevet 12, jeg formaner dere altså brødre ved Guds miskunn. Hva betyr det? Jeg formaner dere ved Guds miskunn. Miskunn er liksom sånn, et litt sånn diffust begrep, kan si, i norsk språkbruk. Hva er forskjell på nåde og miskunn? Det er i grunnen i praksis det samme. Det er en distinktiv måte kanskje, å kunne skille de to tingene. Men der står hans miskunnhet varer til skyen, og hans nåde varer til skyen, hans miskunnhet til himmelen. Er det ikke det som står i salmen? Så når du, ja, altså du trenger så lenge du, ja, til et visst punkt, og så går du over i den evige miskunnhet. Eller hvordan du vil tolke det. Men han sier at jeg formaner dere ved Guds miskunn. Ved Guds miskunn. Altså ved Guds nåde. At dere fremstiller deres legeme. Som et levende hellig Gud, velbehagelig overfor. Hva betyr det at jeg formaner dere ved Guds miskunn? Jo, det som vi hørte her, visse bruddstykker fra det 12. kapittel, det er altså noe som kun kan frembringes ved Guds nåde. Jeg formaner dere at dere tar dere sammen, han sier ikke det. Men jeg formaner dere ved Guds miskunn at dere fremstiller deres legem. Du kan ta deg selv i nakken og filleriste det, og du kan prøve å ta deg selv og løfte det, ta et tag under armen og prøve å løfte det. Det nytter ikke deg, bare Guds nåde som har den kraften som skal føre oss inn i det som han taler om her. At dere fremstiller deres legeme som et levende, hellig, Gud, velbehagelig offer. Dette er deres åndelige gudstjeneste. At dere fremstiller deres legeme som et levende. Ja. Det betyr at når du skal tjene Gud, så må det være liv i det. Du kan ikke tjene Gud med noen døde, død liturgi, døde formuleringer, døde bønner, døde kirkebønner, døde ritualer, døde trosbekjennelser. Du kan ikke tjene Gud med noe, men han sier at du skal fremstille det som et levende. Levende, det henspiller også på den gammeltestamentlige gudstjeneste, at det lammet som skulle brukes i gudstjenesten, det dyret, hva den en var, som Gud hadde forordnet til å bruke i sin gudstjeneste, Det skulle bringes inn i gudstjenesten levende. Det skulle stå der rett ved siden av alteret, levende, men rede til å dø, fordi det var utvalgt levende til å dø. Og det er en stor hemmelighet i Bibelen, så hvis det får nåde, så kan vi nevne om det, eller i hvert fall bare så vi tøtter inn på det. Paulus i Galaterbrevet 2, vers 20, jeg er korsfestet med Kristus, jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Altså så går du over fra en type liv, jeg lever ikke lenger selv, men jeg går over i en annen type liv, Kristus lever i meg. Mitt egen liv, min egen plan med hva jeg skal bruke min tid og krefter og min lemmer til, det er altså nå finito, jeg har ikke lenger lavt noen selv, noen timeplan og noen gjøremålsplan, men det er overlatt til Herren hva jeg skal gjøre. Han sier det,
det jeg lever, men Kristus lever i meg, og det liv jeg nu lever i kjødet, det lever jeg i troen på Guds sønn, som elsket meg og ga seg selv for meg. Han sier at vi skal være et velbehag lovfor. Han sier altså at, det lever jeg i troen. Det lever jeg i troen på Guds sønn. Det liv jeg nu lever, det er i troen på Guds sønn. Og så sier han, det er vår åndelige gudstjeneste. Ja, det er vår åndelige gudstjeneste. At vi kan bruke altså noe så menneskelig som et legeme, og som en funksjon som vi har på en åndelig måte. For Paulus sier der i første, i første kapittel i Rombrevet, og vers 9, for Gud som jeg tjener i min ånd. Gud som jeg tjener i min ånd. Og i Filipperbrev 3:3 så sier han, for vi er de omskårne, vi som tjener Gud i hans ånd. Du vet, Paulus han skriver, nå ville det bli for mye om vi skulle gå inn og så lese alle disse tingene som egentlig kunne ha lyst til å komme inn på. Men vi leser om Abraham. Abraham, jeg kommer litt tilbake til Abraham litt senere. Men Abraham, han er vår far. Og han er far til de omskårne. Ja, visst. Så er han altså far til de som de kaller jødefolket, eller israelsfolket. Han er far til de omskårne. Der står i det 11. kapitlet, han fikk omskjærelsens tegn som et seil på rettferdigheten ved den tro som han hadde fått da han var uomskåret, for at han skulle være far til alle omskårne som tror. Omskjærelsen virker ikke uten ved tro. Omskårelsen kan ikke bare finne frem en kniv og gjøre noen snitt på huden, og så dermed så er du Abrahams barn. Det må følges av en tro. Det er en troshandling. Akkurat som Paulus skriver at vi er omskåret, han skriver i Kolosserbrevet, ikke tredje kapittel, han skriver, vi er omskåret med en omskjærelse som ikke er gjort med hendene ved avkledningen av kjødets legeme, men vi er begravet med Kristus ved dåpen. Og i den er vi oppreist med ham ved troen på Guds kraft. Så derfor kan vi se at, og så leser jeg videre om Abraham, for at han skal være far til alle uomskårene som tror, så rettferdigheten kunne tilrense også dem, og far til de omskårene, som ikke bare har omskjærelsen, men også vandrer i fotsporen av den tro, som vår far Abraham hadde da han var omskåret. Så det hjelper ikke å gå med din kalott på jødehodet sitt, og så si at jeg er omskåret, og jeg er Abrahams barn. Han er far til de omskårene, som også står det, som vandrer i fotsporene av den tro som Gud ga til Abraham. Ja, det er mange ting som er forbundet med det. Men du vet, han sier, er det ikke Jeremias? Jeg tror jeg har talt over de ordene for mange, mange år siden. Og han sier, se, dager kommer, sier Herren, da jeg skal hjemsøke de omskårene som er uomskårene. Det går an å være omskåret og være uomskåret. Det går an å være døpt og være udøpt. Ja, det går enda til an å være døpt i Jesu navn og ikke være døpt i Jesu navn. For det har med noe med hjertet å gjøre. Paulus sier, Gud, som jeg tjener i min ånd. Som jeg tjener i min ånd. For vi er de omskårne, sa han. Vi som tjener Gud i hans ånd. Og roser oss i Kristus, og ikke setter vårt liv til kjød. Ok. Så kan du si, offre for vår synd. Offre for vår synd. Den kunne bare Jesus bringe. La oss nå ha det klinkende kalt. Offre for vår synd, den var det bare Jesus som kunne bringe. Du kan ikke gjøre noen ting som du kan ikke gjøre noen ting som han sier at jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Han sier at han døde med Kristus. Kristus er død, så er han død. Så sier han at han har gjort oss til et Gud velbehagelig offer. Er det slik at Gud ser på deg med sikkert velbehag? At du kan selv bringe offer for din synd. Det var bare en som hadde Guds velbehag. Det var Gud selv når han iførte seg det menneskelige kjød. Når han iførte seg kjød, så var han det velbehagelige offer for synd. Men hvordan kan vi da være et velbehagelig offer når det ikke er for synd? Jo, det er fordi at det er mange andre offer som er omtalt i Bibelen, så vi må ikke låse oss fast i at det er bare ett offer, og det er det offer som er for synd. Når vi leser om det gamle testamentet, så står det i 2. Mosebok 20, vers 24, at du, et alter av jord skal du gjøre med, og på det skal du offre dine brennoffer og dine takkoffer. Og det var ikke bare brennoffer, altså offer for synd, men det var også takkoffer. Det var mange offer i det gamle testamentet, som leser i 3. Mosebok 3. kapittel, så leser om de mange offringene som var i det gamle testamentet.
Og et av de var takker for. Takker for. Vi skal ved ham frembære takker. Det er frukt av leber, som lover hans navn. Altså at frembære takke offer for Gud. Så sier han, takker for ditt småfe og ditt storfe på et hvert sted hvor jeg lar mitt navn i hu komme, så vil jeg komme og velsigne deg der. Vi finner i 1. Peter 2, 5, og blir også dere oppbygget som levende stener til et åndelig hus, til et åndelig, et hellig presteskap til å frembøre åndelig offer som tenkes Gud. Må du aldri noen gang tro, som den katolske kirke, at du kan bringe offer for å fri deg fra synden. Den katolske kirke, den har jo dette med rekviem, altså med sjelemesser. Den har dette med at rekviem, altså at du kan be et menneske, og du kan selv offre til kirken. At når du dør, så skal kirken innvie spesielle gudstjenester, og kor i kirken skal synge spesielle sanger, rekviemsanger, som skal bringe deg fortere igjennom skjærsilden. Som de kaller purgatoriet, altså renselsesilden, purgatoriet. Og på den måten så er du med å bidra til din egen frelse. Og hvis du ikke har nok av det, tro på det, så må du be en av helgenene. Du, helgen, kjære helgen, Norge har jo tre helgener, det er jo Sankt Sunniva og Sankt Halvor, og så er det jo Olav den Hellige da, som ikke var så veldig hellig som vi tror. Men altså disse tre som da hadde et overskudd av gode gjerninger, så kan vi si, kunne ikke du snille... Eller Maria da, Maria, kan du overføre noen av dine? Du var jo heldig, du var jo lastelig, du var jo, ja, sånn og sånn. Kan ikke du overføre noe av det til min konto? Jeg er på minus og du er på pluss. Kan ikke du da be en av de andre helgene, Maria? Kan ikke du henvende til Sankt ditt og Sankt datt? Om de kan tenke seg overføre noe av sin overskudd til mitt underskudd? Det er inget offer som er velbehagelig for Gud i det du presterer for din egen frelse. Men det er det som kommer etterpå, det som er i takknemlighet til han har gjort det. Frembære åndelig offer som tekkes Gud ved Jesus Kristus. Hva er vi da? Vi er altså tre ting. Vi er et tempel. Og nummer to, vi er en prest. Og vi er et offer. Du har alle de tre stillingene i Herren. Du er et tempel. Vet dere ikke at dere er et tempel? Og du er en prest. Han sier, her er et åndelig presteskap. Han har satt oss til å være et åndelig presteskap. Og så skal vi frembære åndelig offer. Skal vi offre hverandre? Det ble sitert her av broderen at hedres om... hedres kappe som å hedre hverandre. At det er noen som har omskrevet det til hedres som å kappe hverandre. Men det er jo ikke det han mener her, men vi skal hedre Gud gjennom å være et offer for Gud. Et åndelig offer, et hellig presteskap. Så vi er altså tempel, og vi er prest, og vi er offer. Og alle disse tre tingene ble tatt ut av noe. Salomos tempel, det ble skåret ut av noe her i verden. De kutta ut steinene, og de tok gull og kobber og sølv og fotstykkene og alt dette. Alt som skulle til tempel og til tabernaklet, det ble hentet ut fra materialet i verden, og så ble det hellig, fordi det ble innviet til Gud. Prestene, det var ikke enhver som kom til England og sa, nå har jeg gått på bibelskole i Amerika, så nå vil jeg være prest. Prest var du utvalgt til. Du måtte være en levitt, og du måtte være utvalgt av Gud til den tjenesten. Og så var det dette med offer. Offer, det var ikke heller noe som alle kunne være, men offer, det er jo noe som er tatt ut. Det er sauen som står der ved siden av alteret. Han kom ikke bare løpende og sa hei, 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 hei. Han var uttatt til det, og så var han et offer. Alle de tre tingene er også vi. Og i så måte så er vi akkurat som Jesus. Jesus var et tempel, han var presten, og han var offer. Han var tempel i seg selv. Hvor brakte han da offer? Det brakte han inn i sitt eget tempel. Og hvor var han som brakte inn? Det var ypperstepresten, for da han var ypperstepresten, så brakte ypperstepresten offeret inn. Og hvem var offeret? Det var han selv. Så var jeg en evig ånd, står det Hebreerbrevet i, frembar seg selv som et evig offer. Det var ikke tre personer i guddommen som tjente ved siden av hverandre bak et alter. Det var den ene og alene Gud som ved sin beslutning offret seg selv på dette alteret. I Romerbrevet 6, vers 11-13, så står det, således skal også dere akte dere som døde for synden, men levende for Gud i Kristus Jesus. Altså, det er to ting vi skal akte oss om. At du er død, og så skal du akte deg som levende.
Så sier han, således skal, la derfor ikke synden herske i deres døde legeme, så dere lyder dens lyster. By heller ikke deres lemmer frem for synden som urettferdighetsvåpen, men by dere frem for Gud som de som er døde er blitt levende, og deres lemmer som rettferdighetsvåpen for Gud. Så når Satan kommer og sier, kan du gjøre en jobb for meg? Hvorfor spør du? Jeg er jo stein, du. Du kan ikke spørre en død om å gjøre noe. Og når Jesus kommer, så sier du, ja, visst, ja, jeg er levende. Du skal akte deg som død for synden, men levende for Gud. Det er disse to stillingene som vi alltid må stå klare til og si nei til en ting og ja til en annen ting, selv om det er det samme person i og for seg. Så er det allikevel ikke samme person i Kristus. Efeserbrevet 4:7, jeg må bare haste på. Men hver og en av oss er nåden gitt etter det mål som Kristi gave til måles med. Paulus vannet. Paulus plantet, Apollos vannet, og Gud ga vekst. Vi må se altså nåden i hverandres oppgave. Paulus plantet. Ja, men hva skulle Paulus ha gjort når han planta? Skulle han stått der resten av livet og vannet? Skulle han ha planta i Efesus, og skulle han ha stått i Efesus med vannkanna resten av livet sitt? Han overlot det til andre som hadde vanningstjeneste. Men hva skulle den med vannkanna gjøre hvis ikke broder Paulus hadde vært av planta? Skulle han bare stått og vannet asfalten eller vannet den tørre jord? Han skulle vanne der hvor Paulus hadde planta. Og det med å si, Gud fri alle de som holder på å vanne noe som ikke Paulus har planta. Det er Paulus som har planta alt som har med nytestamentlig menighet og tjenester og menighetsliv å gjøre. All lære, det får vi gjennom Paulus. Han var apostel for de uomskårende. Så han plantet, og enhver forkynner, som er i tråd med Guds plan, han vanner det som Paulus planta. Ja. Ja da, sånn er det. Så står det i, der står det han som gav oss. Det er han som gav oss. Hver av oss er nåden gitt etter det målet. Det er gitt. Det er ikke noe som vi har funnet på selv. At hver av en kommer og tilbyr de ene tjenestene og de evnene de er født med inn i denne verden av mamma, ut av mammas mage, kom denne her til å... Det er ikke sånn det er. Der står hver av oss er nåden gitt etter det mål som Kristi gave tilmåles med. Ja. Så sier han der i Efeserbrevet 4, vers 11-12, og det er han, altså det er ikke noen kirkeorganisasjon som ga oss, det er ikke noen kirkekomité som har utvalgt det, men det er han som ga oss noen til apostler, noen til evangelister, noen til hørde og lære, for at de hellige, parentes kunne du si, for at alle de hellige, for at de hellige, alle de hellige, kunne bli fullkommengjort til tjenestegjerning, til det høye kallet som ligger i hver og en, og utføre fordi det er gitt av Herren og gitt til menigheten, til Kristi legemes oppbyggelse. Hva betyr det? Og la nå det synke et øyeblikk til ned i oss, vi har vært inne på det mange ganger, at den gave som Gud gir deg er til menighetens oppbyggelse. Det er en gave til å bygge opp noe som Gud kaller en menighet. Hvis man bruker nådegavene til noe annet enn det, så er det altså satsa på feil område. Satsa på feil område. Der står i 2. Korinterbrev 2, og vers 14-17. Men Gud være takk. Nå er vi inne på dette med det høye kall, og suk nå til det. Men Gud være takk, som alltid la oss vinne seier i Kristus. Og vi også åpenbare sin kunnskapsduft på hvert sted. For vi er en Kristi vellukt for Gud. Blant dem som blir frelst, og blant dem som går fortapt. For disse som går fortapt, altså. De er en duft av død til død, men for de andre som ble frelst, altså så er vi en duft av liv til liv. Og hvem er vel duelig til dette? Paulus skriver, vår duelighet er Gud, som gjør oss duelig til å være tjenere på en ny pakt. Han sier, hvem er vel duelig til dette? For vi er ikke som de mange, tenker han sier det, som de mange. Er ikke det litt negativt å si det, Paulus? Kan du ikke ta mot det fra mange kirker og komiteer? Vi er ikke som de mange, slik at vi forfalsker Guds ord til egen vinning, men som i renhet, ja, som av Gud, taler vi for Guds åsyn i Kristus. Vet du hva han sier her? Vi er en Kristi velluft blant de som går fortapt.
Ja, men det noen som går fortapt da? Ja, det noen faktisk som går fortapt. Og hvem vet hvem som går fortapt? Jeg vet ikke, men Gud vet det. Og hvor lenge Gud visste, det har han visst fra evighet av. Og så sier han, og vi en Kristi velluft blant dem som ble frelst. Ja, hvem som ble frelst da? Ja, det vet ikke, i hvert fall ikke jeg. Men Gud vet det. Hvor lærer han visst det? Han har visst det fra evighet av. Ja. Han visste hvem som gikk på den brede vei. Han visste hvem som gikk på den smale vei. Han visste flest går på den brede vei. For han sier, mange er de som går på den. Vi må ikke understå det. Vi må ikke tro på noe sånn, hva skal jeg si, universal frelse som enkelte har tenkt. Så her er altså den normale stilling i det høye kall, det er når vinner vi mer enn seier. Han sier, vi vinner mer enn seier. Når vinner vi mer enn seier? Altid. Altid. Tenk det du. Altid. Det er altså normalstillingen. Og hvor er det vi vinner den seieren? På et hvert sted. På et hvert sted. Altid på et hvert sted. Du kan ikke komme noe nærmere og beskrive tid og rom enn altid det er tid. Og rom, det er altså på et hvert sted. Så både i tid og rom, så er vi i det høye kallet garantert alltid seier. Ja, men det er vel, hvis jeg er generalsekretær i den store organisasjonen, det er vel hvis jeg er pave i Rom, det er i hvert fall ikke han da. Men det er alle som er på Kristi legeme til enhver tid. Vi er garantert seier. Når en herrfører gikk ut av en strid i et... la meg ikke ta slag i Waterloo, for der gikk det jo ille med godeste lille Napoleon. Men de som gikk seirende ut av en strid, det var ikke bare hodet som gikk seirende ut, men hele legemet. Hver eneste lille tå og hver eneste lille finger gikk ut av det seirende. Ja. Gikk ut av det seirende. Det er mange timer man kunne komme inn på det. Men la oss ikke gjøre det. Så du kan se, alltid... På et hvert sted. Her dreier det seg ikke om himmelen. Vi skal vinne seieren når vi kommer til himmelen. Da skal vi stå der og rope seiersangen og synge en hallelujah-sang. Det er her at vi skal vinne seier, her og nå. Her og nå. Så er bare spørsmålet over oss som er her, og du som lytter til. Er det slik at her og nå, så har du seier. I 1. Korinther 15, 55, 57. Død, hvor er din brodd? Død eller dødsrike, hvor er din seier? Noen skriver oversettet graven. Grav. Hvor er din seier? De senker et legeme ned, dytter igjen 6 fot med jord, og der nede 6 fot under, der ligger like. Og råtner hen. Så sier Paulus triumferende grav, hvor er din seier? Du trodde du var en seier over meg nå? Det var et stikk motsatt. Nå er jeg på full fart inn i det himmelske. Nå er jeg på full fart inn i det som ligger foran og etter død og grav. Så hvor er din seier? Ja da, mer enn seier ved Jesus Kristus. Selv innenfor døden altså, så må det høye kall gi tapt. Det høye kall er så høyt at det triumferer over synden, nei, over døden. Disse versene, altså, de handler om tid og rom, men han sier vi vinner mer enn seier. Det dreier seg ikke bare om tid og rom, men det dreier seg om grunnlaget for seieren. For seieren, det er ikke en belønning på vår tapre innsats, men det er en gave. Gud, han som gir oss mer enn seier. Så altså seieren, det er noe som er gitt deg, fordi at han har gitt deg de våpen som skal til. Ikleder Guds fullrustning, så det kan stå etter å ha vunnet allting. Så her er det at all ære for det til det her. Alt dette er såpass... dype ting, og de har vært inne på før, så det skal ikke gå i... Men han gir oss seier. Har du tatt imot denne seieren? At du alltid, i alle steder, på alle forhold, i alle omstendigheter, vinner mer enn seier? Mer enn seier. Har du tatt imot det? Eller har du latt det innbilde av Satan at du er en livslang taper? Du er en taper i alle situasjoner. Det er Satans løgn. Det er overfor verden, kan han fortelle siden det. Men han kommer inn i Guds menighet, som er født av Gud og født av ånden. Man kan ikke komme med disse gamle skrønene sine at vi er tapere. Vi er seiersvinnere. Der er 4 setninger som jeg ofte har sitert, fordi at en predikant fra Amerika, Oral Roberts, han brukte det ofte i sine taler. Han sier, 1. Gud er den han sier han er. Nummer 2. Gud kan gjøre det han sier han kan gjøre. Nummer 3. Du er den Bibelen sier du er. Og nummer 4. Du kan gjøre det Bibelen sier du kan gjøre. Og det er en sann, det er Bibelen vi må forholde oss til.
1. Johannes 5, 4. For alt det som er født av Gud, seirer over verden, og dette er den seier som har seiret over verden, vår tro. Gud er den. Den som er født av Gud, seirer over verden. Og dette er den seier som har seiret over verden, vår tro. Der han sa, Gud gir oss seier. Jeg leser jo dette, at Gud gir oss seier. Hvordan han gir oss seier? Han gir oss seier ved å overføre til oss den tro som seirer over verden. Ingen kan vinne seier gjennom filosofiske tankebaner, gjennom menneskelige læresetninger, gjennom å mumle frem noen Hare Krishna-mantraer. Det gir ingen seier. Det bare luller deg inn i en dypere tap enn du noen gang har vært i. Ingen kan vinne seier ved å stå og ramse opp tre trosartikler som er forfattet av en eller annen kirkefader, en eller annen teologisk skole. Det er ingenting. Det er ingen som har med det å gjøre. Men det er noe som gis oss av Gud. Og du vet han taler om gir og seier, gir oss sin tro. Men det at denne seier, denne troen, den må vokse. Og det er en anser av saken. Vi får ikke komme inn på alle de skriftene som gjerne skulle komme inn på. Men troen defineres jo i Hebrevet 11.1. Så tro, det er full visshet om ting som håpes. Overbevisning om ting som ikke ses. Det er umulig å få en full visshet om noe i fremtiden, uten at den fulle visshet er gitt det av han som kjenner fremtiden. Og overbevisning om ting som ikke ses, det som er utelukket for vår medfødte synsans, det gir Gud det som en gave i tro. For der står, vet du, at Efeserbrev 2, av nåde er dere frelst ved tro, og det er ikke av dere selv, det er en Guds gave. Ikke av mennesker, for det er ikke at noen mennesker skal rose seg, men vi er hans verk, skapt i Kristus, til gode gjerninger. Som vi skal vandre i. Ja, når tid fant Gud på hvilke gjerninger skal han funnet på noe du skal gjøre i morgen? Ja, om så er, så har han funnet på de fra evigheten. Til å vandre i gode gjerninger som Gud forut har lagt ferdig for oss. For at de skal vandre i dem. Det er en guddommelig nåde og en guddommelig verk. Paulus, han levde i det som han selv kalte troen. Ikke på Guds sønn. Det er noen som har oversatt sånn, det liv som jeg nå lever, det lever jeg troen på Guds sønn. Jeg har gått gjennom de oversettelsene som jeg har hjemme, og så konferert med Strongs greske forklaring på de tekster som står i Bibelen, på de ord som står i Bibelen. Og der er det helt hevet enhver tvil at ordet kan ikke oversettes at jeg lever i troen på Guds sønn, men lever i troen til Guds sønn. Som andre oversettelser sier det, det er liv. Jeg er korsfestet med Kristus, jeg lever ikke lenger selv. Nei, hvorfor lever du ikke lenger selv da, Paulus? Nei, for det står i Romerbrevet 6,6 at syndelegget ble til intet, så vi ikke mennesker tjener synd. Det liv som jeg nå lever, det lever jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg, og det liv jeg nå lever i kjødet, det lever jeg i troen på Guds sønn. Andre oversettelser er, det lever jeg i Guds sønns tro. Ikke i troen på Guds sønn, men i troen til Guds sønn. Altså, Gud har overført sin tro til meg. Og når de hellige, som du leser om da i Hebreerbrevet 11, vi tror Abel, vi tror Enoch, vi tror Noah, og så videre, og så videre. Vi tror Abraham, Isak og Jakob og Sara, og så videre. Når du leser om alle disse ved tro, så var det et vitnesbyrd om troen som de hadde fått av Gud. Det var Gud som hadde gitt dem under troen. Det var ikke noen beskrivelse av noen supermenner, noen fantometer og noen orakler. Det var ikke noen sånn lyngården. Det var ingen sånne typer. Det var ganske vanlige mennesker som gjorde det ingen mennesker kan gjøre. For det at der står ved troen fikk de godt vitnesbyrd. Fikk de et godt vitnesbyrd. Og det var troen på Gud som ga dem dette vitnesbyrdet i Guds sønns tro. Han sier, jeg er korsfestet mellom Paulus gamle liv, hvor han levde i troen på seg selv, og det han hadde lært av Gamaliel, det han hadde lært av å kunne sikkert Toran utenatt, som de skulle kunne på den tiden da. De
de som studerte teologi. Det som han kunne på det naturlige planet, det sier han, det har jeg kastet i søppelboksen. Det er kjørt bort av søppelkjøringen. Det er kjørt vekk. Han sier, kast, jeg akter det alt for søppel, for at jeg kunne vinnes i ham. Ikke med noe av mitt eget. Mitt eget kastet er bare der. Det er korsfestet. Altså, akkurat som alle korsfester. Jeg har vært inne på det før. I hvert fall så er det mange ting som tyder på at de som ble korsfester som forbrytere, de ble kjørt fra korsfestelsestedet og til Gehenna. Forbryterne ble kjørt der, hvor de ble kastet på den offentlige søppelfyllingen som Gehenna var. Gehenna i Hinnomsdal, det var jo søppelplassen for Jerusalem. Der kjørte de ut. Alle innvoller, alle huder, alle hueskaller og alt annet som ikke hørte med til offer til Herren. Herren sa, det vil jeg ha, og det vil jeg ha. Jeg vil ha fetter, jeg vil ha lårstykken, og jeg vil ha det og det. Men alt det andre ble ført ut på søppelplassen, og der var det forbryterne ble kjørt. Og Paulus sa, jeg akter meg selv som en som er kjørt til Gehenna. Jeg er kjørt ut på søppelplassen, jeg er ikke verdt noen ting. Det liv som jeg nå lever, sa han, det lever jeg i troen. I Guds sønns tro. I Guds sønns tro. Ja da. For mellom Paulus og det gamle livet, så stod det et kors. Gjør det ikke det? Jeg tenker ikke på sånn et kors som de tegner lufta, men der stod det som Bibelen kaller at forbannelsen, forbannet er den som henger på et tre. Forbannet er den som henger på et tre. Og det var det Jesus gjorde. Han ble hengt på forbannelsens tre. Og der hang gamle Paulus. Han sier, jeg er korsfestet med Kristus, jeg lever ikke lenger selv. Ferdig med det. Det gamle jeg er ferdig med. Det liv som jeg nå lever, sier han, det lever jeg i Guds sønns tro. Og det er en veldig sterk bekjennelse. Ja da, så sier han, jeg seirer over verden. Altså, han sier, dette er den seier som har seiret. Det er den troen han har fått av Gud. Og så er det den troen som virkes frem i han. Jeg seirer over verden. I den troen som vokser i meg fra dag til dag. Der står at deres mot vokste, står det. Hvem er det står om? Deres mot vokste, det er Sebulons, det er bueskytterne. Deres mot vokste, ettersom de skred frem på Herrens vei. Og sånn er det at vi må vokse i nåde, og vi vokse i kjennskap. Seirer over, som har seiret over verden, og som seirer. Det er altså i fortid har seiret. Det er Jesu verk fra evighet, fra det evige Golgata. Og så er det presens seirer. Det er ikke fortid, og det er ikke fremtid, men det er per i dag. At det er seirer i dag, på grunn av den seier som jeg har fått overlevert fra det evige. Den er omsatt i mitt liv til seier. Ha Guds tro. Ha Guds tro. Det leser i Markus 11, vers 20-24. Dette er jo velkjent stoff for dere som har vært med i møtet noen år. Og da de gikk forbi tidlig om morgenen, så de, du vet, Jesus ville plukke fiken, han likte fiken, det gjør jeg også. Han ville plukke fiken av fikentre, men det var ingen fiken. Det var bare blad. Så de fikentre, det løy, for et fikentre er sånn, og det har jeg sett selv mange ganger der nede i Midtøsten, at et fikentre, det første som kommer er frukten, og etter frukten er kommet, så kommer bladene. Og så kan du se, når frukten er kommet, du ser de runde fikene som henger der runde og fine, så kommer bladene, og så modnes fikene videre. Men det første du ser på et fikentre, det er frukten, ikke bladene. Så Jesus bladene, og da tenkte han, ok, er det blad? Han visste jo godt hva det dreier seg om. Men når det er blad, så må det være fiken. Akkurat som alle som reklamerer med at vi har frukt, for vi har blad. Forstår du? Men du må brette noen blader til siden av og til for å se, er det noe frukt? Og det var det som Jesus gjorde. Han fikk se at dette fiketreet, det løy for ham. Det løy for ham, og fikk han til å komme på fikenmøte, eller hva skal jeg si? Fordi at det reklamerte med at her er det fiken i møtene. Og så når du begynte å brette vekk bladene, så var det ikke noe mer fiken, det var bare stafasio. Sånn og sånn. Men det som han skriver, for å gå inn i teksten igjen, og da de gikk forbi tidlig om morgenen, han forbannet fikentre, så gikk han inn. Da de kom neste morgen, så står det da de gikk forbi neste morgen, så de at fikentre var visnet fra rotene. Og Peter kom da i hu, og sa til ham, Rabbi, se fikentre som du formannet er visnet. Og Jesus svarte og sa til dem, ha tro til Gud. Andre oversettelser som jeg har, oversetter det på en mer lettfattelig måte. Jesus sa til Peter, ha Guds tro. Ha den samme tro som jeg har. Hvis du har den samme tro som jeg har, så kan du
uttaler troens ord, og ikke står og lurer på, virker det eller virker det ikke. Du kan komme forbi neste dag og virke, og så kan du si, det skjedde ikke med en gang, men en prosess begynte. Det begynte å tørke ut i røttene, så dette fikentre, det døde nedenifra og innenifra ut. Sånn så sier han at det er en prosess i dette med troen. Har Guds tro, at Guds tro den er sånn at den først fungerer i det skjulte, at det visner fra roten av. Så vi må ha den ånden, som Paulus sier 1. Korinther 6, vers 17, den som holder seg til Herren, er en ånd med ham. Og hva er det for noe med en ånd? 2. Korinther 4, 13, men ettersom vi har den samme troens ånd, etter det som er skrevet, jeg trodde, derfor talte jeg, så tror vi og, derfor taler vi og. Han sier, ettersom det er skrevet, jeg trodde, derfor talte jeg. Når Gud talte, han er troens opphavsmann, han talte om noe han ikke hadde sett. Når Gud sa for eksempel løve, når han sa plommetre, når han sa, hva han enn sa, sommerfugl eller kanarifugl, hva han enn sa, så hadde han aldri sett det. Annet eller i troens blikk. Han bare talte ordet som fikk det usette til å bli synlig. Og det er det som er Guds tro. Det er det som er Guds tro. Den samme troens ord. Derfor sier Paulus, derfor taler jeg. Jeg trodde, derfor talte jeg. Så tror vi og derfor taler vi og. På samme måte som Gud talte. Han talte frem det som lå i hans indre visjon, indre bevissthet. Det talte han frem. Han talte, og det skjedde. Det var ikke sånn at det skjedde, og så talte han. Det var ikke sånn at der sto plutselig en løve, og så begynner han å forklare hva det er for noe. Han forklarte først med ord hva det skulle være, og så sto den der. Ja, sånn er det. Ja, og det er det mange ting man kunne ha snakket litt om, for det er veldig interessant. Når Adam ga navn til alt som Gud hadde skapt, så ga han navn til det Gud hadde sett før han sa det. Ikke sant? Og derfor kan du si at de dyre navnene som Adam gav på hebraisk, det er lyder som er forbundet med de dyre. Hva sa du? Det er lyder. Du vil ikke se, for eksempel, hvis du ser til ungene, hva sier kua? Vov, vov. Nei, den vet at den sier mø. Altså, for det er lyder som er forbundet med naturen, og de hebraiske lydbeskrivelsene stemmer. Det var Adam som først ga dette forunderlige register av navn. Fikentre visnet fra roten av. Det er sånn som han sier, at alt hva du beder om og begjærer, tro bare at du har fått det, så skal det skje. Det er overbevisning altså om ting som ikke ses, som Hebreer 11:1 sier. Ja, da. Så kan vi si, er vi Abrahams barn? Er vi Abrahams barn, så står det i Hebreer 2, vers 16, for engler tar han seg jo ikke av, men Abrahams ett tar han seg av. Er ikke det godt? Så vet vi hvem han tar seg av. Han tar seg av Abrahams ett. Ja, men det er vel alle de som bor der nede innerst i Middelhavet? Det er langt ifra. Så langt ifra. Det er den falske forkynnelse som spys ut i dag, og som i grunn tåkelegger Guds utvelgelse, sånn som den i virkeligheten er. Jeg sier ikke at ikke Gud har utvalgt det sjeler der nede i Israel, for all del. Det skriver jo Paulus om, og det taler jo Bibelen om. Hvem var det som henvendte seg til meg som i går som i telefonen så er det godt jeg ikke husker det da, så skal jeg ikke si det, men det var noen som mente at alt var på fri vilje, så sa jeg ok, så er det på fri vilje da, så tror du, og sånn en som snakker veldig mye om Israel da, så sa jeg, tror du at der er noe i Bibelen som er 144.000. Ja. Det er jo jøder. Så sier han, nei, det er det i hvert fall ikke. Er det ikke jøder? Nei, så er det ikke det. Men det er det du har blitt innsauset i din forestilling om at det er jøder. Det er ikke jøder. Det er 12.000 av dem som er av Judas stamme. De andre 11 ganger 12.000, forstår du, de er fra de andre stammene. Og selv Dans stamme er ikke med i det. Til gjengjeld så har Josef to sønner, Manasseh og Efraim som er med i det. Derfor ble det 12 stammer. Og det er 12 ganger 12.000. Så sier jeg, tror du hvis du setter et ettall og et totall og tre nuller etter, så er det helt tilfeldig at det ble med tre nuller etter. Og ikke bare at det ble en gang 12 med tre nuller etter, men 12 ganger
Ja, jeg tror det kan. Jo, jeg tror det må være fri vilje som gjør at de er der. Hallo i luken, sa jeg bare. Hallo i luken. Ja, så, så sier han heller ikke, i Rombrevet 9, vers 7-8, heller ikke er alle, fordi det er Abrahams ett, derfor hans barn. Det var da merkelig. At det er hans ett, men ikke hans barn. Men, sier han, i Isak skal nevnes det en ett. Det er. Hva er den etten? Han sier det er ikke kjødets barn som er Guds barn, men løftets barn regnes til etten. Så sier han i Galaterbrevet 3:16, nå ble løftene gitt Abraham og hans ett. Han sier ikke, og dine ettlinger som om mange, men som om én. Og din ett, og dette er Kristus. Hva betyr det? Det er bare ett eneste menneske som er Abrahams ett, og det er Kristus. Ja, men er ikke alle vi som hører troen til i den etten? Jo, fordi vi er i det legeme som heter menigheten. Vi er i det legeme som heter Kristus. Ikke sant? Vi er lemmer på hans legeme. Han sier, han taler ikke som om mange, som om ettlinger, men han sier som en eneste i en tall, at din ett er Kristus. I Romerbrevet 4, vers 17-21, som skrevet der, til mange folks far har jeg satt deg, for Guds åsyn, hvem han trodde, han som gjør de levende døde, og nevner det som ikke er til, som om det var til. Mot håp trodde han med håp, for at han skulle bli mange folks far, etter det som sagt var, så skal din ett bli, og uten å bli svak i troen, så han på sitt eget legeme, som var utlevd, for han var nesten 100 år gammel, og på Saras utdøde mors liv, på Guds løfte tvilte han ikke i vantro, men ble sterk i sin tro, i det han ga Gud æren, og var fullvis på at det han hadde lovt, det var han også mektig til å gjøre. Han sier, de som dette passer på, han, det er de som er Abrahams ett. Det er de som er Abrahams tro. Ikke engler. Engler har ikke tro. Man skulle gi tro til. Engler har ikke tro. Men altså, Abrahams ett. Englene lever ikke troens liv. Det er vi som lever troens liv. Ikke sant? Og de lever i beskuelse. Og når vi kommer der, så skal også vi slutte å leve i tro. Da skal vi leve i beskuelse. Ja. Gud har tro på deg. Tror du at Gud har tro på deg? Du som hører i kveld, når du sitter her i kveld. Tror du Gud har tro på det? La meg bare ta tro til vers før jeg avslutter. I utvelgelsen så viser han det. Gud viser hvem han har tro på gjennom utvelgelsen. Han sier i Romerbrevet 8, vers 29 og 30, for dem. Hør nå skal jeg lese dette ordet dem, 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 dem. For Paulus bruker det igjen og igjen og igjen. Og hva er dem? Det betegner noen som er et gitt antall. Ikke, som ikke er flere, og ikke er færre, men som er akkurat dem. Det er ikke sånn et ukjent antall, men det er de som heter dem. Det er det som Johannes kaller oss, og som han kaller dem. Da står det for dem som han forutkjente. Dem har han også forutbestemt til å bli likedannet med hans sønns bilde, for at han skulle være den første blant mange brødre. Og dem som han forutbestemte, dem har han også kalt. Dem som han kalte, dem har han også rettferdiggjort. Dem som han rettferdiggjorde, dem har han også herliggjort. En eksklusiv forsamling, som Gud ifra evighet kaller dem. Så sier han i Romerbrevet 5, vers 17, for kom døden til å herske ved den ene på grunn av den enes fall, så skal meget mere, hvem? De som får nådens og rettferdighetsgavens overvettes rikdom, leve og herske ved den ene Jesus Kristus. Det at du lever og hersker, det er ikke fordi at du er noe fremfor noen andre. Legg merke til det skal, ikke mange mektige høyborn, ikke mange store, ikke mange, men han sier det som ingenting er. Så sier han at dere, sier han, dere som får som en gave nådens og rettferdighetens gaves overvettes rikdom, skal leve, ja det skal vi jo, men da skal også herske, sier han, ved den ene Jesus Kristus. Det er det høye kall som jeg har prøvd å si noen ord om. Så skal meget mere de som får nådens og rettferdighetens gave. Adam, alle som var utvalgt i Adam, de går Adams vei. De som var utvalgt i Kristus, de skal meget mere. Så er frelsesgaven, frelseskraften, større enn fallets kraft. Så kan du si livskreftene, de er sterkere enn dødskreftene. Genene i Kristus Jesus er sterkere enn genene
i gamle Adam. Ordets sæd er stærkere end de egenskaber og, som er arvet fra fædrene helt tilbage til Adam. Det er et meget stærkt ord. Så skal jeg bare tage Romer 8, 35-39, så skriver Paulus, hvem vil skille os fra Kristi herlighed? Ja, det har jeg av og til lyst til disse dagen til at tale til mig selv også. Hvem er det som nå prøver at skille dig fra Kristi herlighed? Hvem vil skille os fra Kristi herlighed? Trængsel, eller angst, eller forfølgelse, eller hunger, eller nagen, eller far, eller sværd, som skrev der, for din skyld drepes vi hele dagen, vi regner som slakte for. Så siger Paulus, han satt jo i fængsel, han satt jo mest i kasjotta, men han sa, der inne vinner jeg mer enn seier. Han sa, jeg har stått i rettsager, jeg vinner mer enn seier. Jeg har blitt hudstrøket mange ganger, men etter de var ferdige med å piske meg til blods, så hadde jeg vunnet mer enn seier. De trodde de vant seier, men jeg vant mer enn seier. Hvilken tro Gud har på utvelgelsens kraft. Han sier, jeg mistet ikke en av dem. Det er mer enn seier. Hverken får jeg viss på, hverken død eller liv, hverken engler eller krefter, hverken det som nu er eller det som kommer, eller noen makt, hverken høyde eller dybde, eller noen annen skapning, skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus, vår Herre. Det er en stor trøst for meg, det kan jeg bare hilse deg. Han beskriver nattsvarte situationer og ramser dem på rekkerad, men i vers 37 sier han, i alt dette vinner vi mer enn seier. Hva er seier i en olympiade? Hva er seier i en stor tävling? Det er jo gullmedalje. Så må det altså være noe som er mer enn gullmedalje da. For her er det at vi vinner mer enn seier. Ja, selv i døden så ropes det fra 6 fot under jorda. Hallo der oppe. Her ligger jeg med full seier. Du vil se, han ligger ikke der da. Men du forstår tanken. Ja, i 2. Korinther 4, vers 8-9. I det vi alltid er i trengsel, så kommer disse, men ikke. Jeg alltid er i trengsel, men ikke kuet. Tvilende, men ikke mistvilende. Forfulgt, men ikke oppgitt. Nedstått, men ikke tilintetgjort. Jeg ønsker å være en av de som i alt disse tingene kan se, men ikke. Du fikk ikke tatt krekken på meg. Du fikk ikke slått meg ned. Du fikk ikke tilintetgjort meg. Du fikk ikke kua meg. Du fikk ikke gjort meg tvilende. Du fikk ikke gjort meg mistvilende. For i alt dette vinner jeg mer enn seier. Vet du hva Paulus sier? 1. Korinther 15:31. Jeg dør hver dag. Ja, men det var merkelig. Jeg dør hver dag. Du kan ikke dø hver dag. Jo, du kan dø hver dag hvis du opplever oppstandelse hver dag. Du kan ikke dø hver dag uten å oppleve daglig oppstandelse. Og det er det som er det store. Det er det som er det store. At det er en død som fører deg inn i daglig oppstandelse. Ja. Sånn er det mer enn seier. Jesus er nemlig ikke bare oppstandelsen, er han det? Ser han, jeg er oppstandelsen? Han sier, jeg er oppstandelsen og livet. Ja. Mange klarer seg godt med oppstandelsen, men han er oppstandelsen og livet. Da den fortapte sønnen kom hjem, så tenkte han, jeg håper jeg kan få tilgivelse. Og klynge meg fast til nåden i tilgivelse for synden. Men da han kommer inn der, så fikk han oppleve at faderen hadde noe mer enn tilgivelse. Han hadde engasjert et helt dansorkester som spilte opp, og han hadde sikkert satt opp på bordene alt som de skulle ha å ete, og til den del å drikke også, noe som står i stil til Gjøkalsteigen. Ja. Det er noen som ikke tror på disse sidene i evangeliet. De tror jeg bare hele hjertet. Det ligger sterke bilder i det. Så han fikk altså den beste klenning. Han fikk sko og han fikk ring. Grunnteksten tror jeg sier signetring. Det betyr at han kunne stemple ringen sin i lakken og forsegle på farens vegne. Han kunne opptre på farens vegne som en garantist for en kontrakt eller et eller annet. Han fikk ring på fingeren. De aller fleste troende er så såre fornøyd med tilgivelsen, og så ligger de der og sukker ifra bånden av bøtta. Jeg håper du tar meg med, jeg håper du ser meg her nede i bånden av bøtta når du kommer og skal hente dine. Det er noe langt mer som Gud har kalt oss til. Det er ovenifra i Kristus Jesus. Han sier til frihet. Har Kristus frigjort oss? Han frigjorde meg. Hvorfor? For at jeg skulle komme inn i en ny dimensjon i frihet. Til frihet har han frigjort oss.
Det en kjedereaksjon som han fører oss inn i. Nå skal jeg ikke si noe mer, men dette var det som lå meg på hjertet med hensyn til at Paulus taler om at jeg glemmer alt det andre, det som bak, for at jeg kan få del i kallet der ovenifra. Grunnteksten sier i det høye kall. Ikke kall der ovenfra, men i det høye kall. Det et kall som trekker oppover, som løfter oppover, som blekker opp litt oppover. Og det ønsker jeg å ha del i, og det ønsker du også. Fader, jeg takker deg her i kveld for disse mange skriftene som jeg får lov til å være med og dele på mine kjære trosøsken her, som hver og en opplevde mer eller mindre å være på sin måte i de prøvelser som de som lemmer kommer ut for. Ikke alle prøvelser rammer de samme lemmer, men Herre, når ett lem lider, så du knyttet til legeme og lider med det lidende, og når ett lem hedres, så hedres du sammen med de som hedres. Jeg priser deg, Herre, for at vi får lov til å være en sånn en menighet, Herre, som får lov til å fungere sammen i den nåde. Ingen bør tenke høyere om seg selv, at jeg visst apostel, han sier at han satte noen, først noen til apostel, så profeter, så evangelister, så hyrder, så lærer. Herre, du har satt i turen, så sier han, søk etter de høyere åpenbarelser, søk etter nådegaver, og voks i kjennskap til nådegavene, og voks opp til et høyere, så vi kan tjene Gud i ånden. Herre, jeg ber for de som her, jeg ber for de som lytter til, om de kan grunne på dette, og få det til å vokse, at det blir en vekst i livet, for at vi kan vokse opp til mannsmodenhet, og til en ytterligere fylde av Jesus Kristus. Jeg ber i Jesu mektige navn. Amen. Alla va cominenda si a Ja, pris Gud. Ja, du ska bara endelig ikke tro at jeg ferdig med deg. Du ska heller aldri noe øyeblikk tro at jeg har gitt deg opp. Jeg vet at det mennesker som har gitt deg opp, som har rystet på sitt hode, og som taler om deg som noe ubrukelig og som noe unyttig. Men det ikke sånn jeg taler til deg. Jeg har talt til deg nå gjennom ord etter ord etter ord, og disse skal du la synke inn i ditt hjerte, og så skal de vannes ved nye ord, og så skal de få det til å vokse i nåde, og vokse i kjennskapet, og vokse opp til en ny dimensjon i min underbare frelse og fylde. Ja. Og det mennesker som du også har gitt opp. Du har prøvd å virke, og du har prøvd å vinne, og du har prøvd å vinne dem. Men du har gitt opp, for du synes ikke at noe av det som du har sagt, og hva du enn gjør, og hvor mye du enn ber, så har ikke det vist seg å ha noen virkning. Men jeg skal la deg vokse inn i en tjeneste, og jeg skal la deg vokse i ditt vitnesbyrd, og i ditt liv, og din utstråling, og din atmosfære, og en kraft skal fylle deg, så at de som du trodde ikke kunne vinnes, de skal vinnes gjennom din tjeneste. Halleluja, Jesu navn. Amen. Ja, pris Gud.